유럽 북부 스칸디나비아 반도 서쪽에 위치한 노르웨이. 바이킹의 후예로 오늘날 세계적인 선박 해운 강국으로 자리잡고 있다. 일찍이 바다를 무대로 세계를 개척한 저항정신은 이후 얀센과 아문젠의 탐험정신과 맞닿아 있다. 노르웨이는 유럽에서 경제 상황이 가장 좋은 나라일 뿐만 아니라 유엔이 선정한 세계에서 가장 살기 좋은 나라로 5년 연속 선정됐다. 이번 성회가 열리는 노르웨이의 수도 오슬로는 조용기 목사가 지난 93년 세계 오순절 하나님의 성회 총회에서 총회장으로 선출됐던 뜻깊은 곳이기도 하다. 이곳 노르웨이에도 조용기 목사의 책이 현지어로 번역되어 많은 사랑을 받고 있었다. 또한 노르웨이 현지 언론들은 세계 최대 교회를 세운 목회자요 세계 오순절 하나님의 성회 총회장인 조용기 목사에게 뜨거운 관심을 보이며 이번 성회의 주강사인 조 목사님에 대해 연일 보도했다. Pastor Yonggi Cho, World Mission Today. 스웨덴, 노르웨이, 덴마크, 스칸디나비아 3개국의 교회 성장을 돕기 위한 조용기 목사 초청 94 노르웨이 대성회는 5월 11일부터 5일 동안 오슬로 스펙트럼 실내 체육관에서 연인원 2만여 명이 참석하여 대성황을 이루었다. 오핀스페스텐 dag blev den helige ånd utgitt over menneskene. And the Holy Spirit began to reveal the living Jesus Christ to the people. Og den hellige ånd begynte å åpenbare den levende Jesus for menneskene. And through the name of Jesus Christ, the disciples of Jesus began to preach the kingdom of God. Og disiplene begynte å forkynne Guds kongedømme gjennom den hellige ånd. And they began to see the tremendous manifestation of power of Jesus. Og de begynte å få se noen mektige manifestasjoner av Jesu kraft. And thousand after thousand people in Jerusalem turned into Jesus Christ. Og tusener på tusener av mennesker i Jerusalem vendte seg til Jesus Kristus. And so Jewish people were alarmed. Slik at det jødiske folket, de fikk oppleve dette. And the Sadducees and Pharisees and the lawyers, they were angry. Og Sadduceerne og Fariseerne og lovlærerne, de ble sinte når dette skjedde. And the great persecution arose in Jerusalem. Og de startet en stor forfølgelse i Jerusalem. So Christians began to be scattered all over the Judea and Samaria. Så de kristne, de begynte å bli spredt ut over Samaria og Judea. And Philip went down to Samaria at that time. Og Philip, han kom ned til Samaria på den tiden. And Bible says that he preached Christ. Og Bibelen sier at han forkynte Kristus. And Philip preached Jesus to the Samaritans. Philip forkynte Jesus til samaritanerne. They all paid attention to his preaching. Og da han gjorde det, så lyttet de alle sammen og ga akt på hans forkynnelse. My Bible says faith comes by hearing, hearing by the word of God. Min Bibel sier at troen kommer ved hørelsen, og hørelsen kommer ved Guds ord. And when you trust and believe in the word of God. Så når du stoler på og tror på Guds ord.
You can receive all the blessings from the Lord. Så kan du ta emot alle velsignelser som Herren har å gi deg. Even though you are Christian, if you don't put your faith in the Word of God, men du som en kristen, om ikke du setter din lit til Guds ord, you are not going to experience goodness of God. Så vil du ikke få oppleve Guds godhet. Israelites came out of the Egypt. Israelittene kom ut av Egypt. And they passed through the wilderness. Og de beveget seg og passerte gjennom ørkenen. And they came to the border of the Canaan. Og de kom like til Kanans grense. They were chosen people. De var Guds utvalgte folk. They were beloved by God. Og de var elsket av Gud. But they did not trust the word of God. Men de stolte ikke på Guds ord. So they did not enter into the Canaan where honey and milk flowed. Og derfor så kom de ikke inn I Kanaan som fløt av melk og honning. Because of their unbelief, they went into the wilderness and they spent the rest of their lives in wilderness. På grunn av vantro så måtte de gå ut I ørkenen og tilbringe resten av livet der. Tonight we can go into the Canaan. I kveld kan vi gå inn I Kanaans land. We don't need to be left in the wilderness. Vi behøver ikke lenger å fortsette I ørkenen. Rise up and believe in the miracle of God. Stå opp og tro på Guds under. And taste the goodness of God. Og du skal få smake Guds godhet. And this Bible says that when they trust in Jesus. Og Bibelen sier at da de satte sin lit til Jesus. Miracle began to occur. Så begynte det å skje under. My Bible says that the unclean spirit crying with a loud voice came out of many who were possessed. Min Bibel sier at urene ånder for ut av mange som var besatt. Devil with a horde of spirits are out here to rob, kill and destroy. Djevelen ute for å stjele, myrde og ødelegge med en hel horde av onde ånder. People do not understand the spiritual realm. Folk forstår seg ikke på den åndelige verden. But we are surrounded by the spiritual atmosphere. Men vi omgitt av en åndelig atmosfære. And if we don't know, then we are going to be obsessed, oppressed and depressed by the evil power. Og dersom ikke vi kjenner denne åndelige verden, så vil vi bli undertrykket, deprimert og holdt nede av disse ondens makter. When I was going to Bible college, da jeg gikk på bibelskole, our professors told me that there were no more devil in the world. Så underviste våre lærere oss og sa at djevelen ikke lenger fantes. They said that in early age people were ignorant, so they thought that there were devil. Så sa de det at I de tidligere tider så var folk så uopplyste at de trodde på djevelen. Well educated, so all the manifestations of devil in the Bible is a psychological problem nowadays. Men nå vi så opplyste at vi forstår at alle disse manifestasjonene av djevelen I Bibelen, so, det ligger på det psykologiske planet. I believe their teaching. Så jeg trodde på deres undervisning. And so I came out to pioneer my work. Og så skulle jeg begynne mitt pionerarbeide, min so første I menighet. Said to the people, there are no more devil. Så sa jeg det til menneskene der, det so finnes ingen djevel. We should never be concerned about devil. Så han behøver aldri å bekymre dere om. I led one wonderful lady to Jesus Christ. Så ledet jeg en underfull kvinne til Jesus Kristus. She was the wife of a famous doctor in Korea. Hun var hustruen av en fremtredende doktor I Korea. She was a pharmacist and highly educated. Hun var farmasøyt og hadde høy utdannelse. But she was half paralyzed. Men hun var lam. And she was walking, pulling around. Så hun var halvveis lam, så hun trakk benet etter seg når hun gikk. And her husband tried to help her in so many ways, but she could not be cured. Mannen hennes forsøkte å hjelpe henne på alle mulige måter, men hun ble ikke helbredet. So she became convert, and she started to come to church. Så ble hun omvendt og begynte å komme til kirken vår. And every evening our Christians would come to the church and pray. Hver kveld så kom de kristne, og de ba. And also in early morning at 4:30 people would come to the church and pray. Och så tidigt om morgonen klockan 4:30 så kom folk till kyrkan och de bad. And my church was right beside my parsonage. Och kyrkan låg lika vid sidan av huset där jag bodde. And I was studying the Bible. Och jag studerade Bibeln. It was evening about 7 p.m. Det var som det 7-tiden på kvällen. And the people were praying in the church. Og folk var I bønn I kirken. Suddenly I began to hear a very eerie laughing sound. Plutselig så begynte jeg å høre en veldig skrikende, leende lyd.
Like this. Ja, det var det altså på denne måten. And I was scared. Og jeg ble redd. Then this woman came to my room. Så kom denne kvinnen til rommet mitt. She was trembling. Og hun skalv. Her face was ashen white. Ansiktet hennes var askegrått. And she said, Pastor, I'm scared. Og hun sa, Pastor, jeg livredd. When I tried to pray. Når jeg forsøker å be, some power came upon me. Så det som en makt kommer over meg. And I began to laugh. Og jeg begynner å le. And I'm scared of this laughing. Og jeg skremt av denne latteren. I feel the goosebumps rise up all over my body. Jeg kjenner det at jeg får gåsehud over hele kroppen. She said, what is this, Pastor? Så sa hun, hva dette, Pastor? I said, I don't know. Og jeg svarte, jeg vet ikke. I think you must be very tired. Jeg kan tenke meg at du svært trett. She says, no, I'm not tired. Men hun sier, nei, jeg ikke trett. She says, what is this that strange power come upon me and make me full of the fear and uneasy? Så hva denne merkelige kraften som kommer over meg og får meg til å kjenne meg så ubekvem og utilpass? So I said, did you have argument with your husband? Så jeg sa til henne, har du kranglet med mannen din? She said, no. Hun svarte, nei. I said, I don't know what's happened to you. Og jeg sa, jeg vet ikke hva som skjer you med deg. You go back home. Så du får gå hjem igjen. Don't come to the early morning prayer meeting. Og ikke kom på de tidlige morgenbønnemøtene. You rest enough. Du får hvile. So she left. Så hun gikk. And all night I was afraid. Og hele natten var jeg redd. I said, oh God, don't send her to the early morning prayer meeting. Og jeg sa, Gud, send henne ikke til det tidlige morgenbønnemøte. And when I went out to conduct early morning prayer meeting. Og når jeg så sto opp for å lede dette tidlige bønnemøtet. Oh, surely she was there. Så satt hun jo virkelig der. I said, oh, what's going to happen? Og jeg tenkte, hva skal skje? And I read the scripture and I began to preach. Og jeg leste skriftstedet, og jeg begynte å preke. Suddenly she stood up and she began to laugh. Plutselig så reiste hun seg opp og begynte å le. The other people were all scared and they rose up and left the church. Så ble alle de andre livredde, og så forlot de kirken. And I was left alone with her. Og så satt jeg der tilbake alene med henne. And I was very angry. Og da ble jeg sint. So I came to her. Så gikk jeg bort til henne. I said, lady, you can't act like that in the church. Jeg sa til henne, du kvinne, du kan ikke oppføre deg slik i kirken. In the church, act like a lady. I kirken skal du oppføre deg som en skikkelig lady, som en kvinne. Then some guttural voice came out of her. Så kom det en strupe stemme ut av henne. The voice said, I'm gonna kill you today. Jeg skal drepe deg i dag, sa denne stemmen. Jeg skal drepe denne kvinnen. I was confused. Så jeg ble forvirret. I said, what do you mean? Hva mener du, sa jeg. Who are you? Hvem du? Then the voice said, we are the devil. Så sa stemmen, de djevelen. Now we are going to kill you. Så nå skal vi drepe deg. So she knocked me. Så hun slo meg. And I fell back. Og jeg falt bakover. I said, lady, you can't treat your pastor like this. Og jeg sa, kvinne, du kan ikke behandle pastoren din på den måten der. But she came like this to me. Men hun kom på denne måten her mot meg. So I was running around. Så jeg sprang rundt. And she was following after me. Og hun fulgte etter meg. And Jesus, save me, help me. Og jeg sa, Jesus, frels meg, hjelp meg. Then I remember the scripture. Og så husket jeg hva skriften sa. Ye shall cast out devil in my name. Dere skal kaste ut onde ånder i mitt navn. So, oh, there must be real devil now. Så da skjønte jeg, det må finnes en virkelig djevel. Our professors were wrong. Lærerne på bibelskolen tok feil. Bible is true. Bibelen har rett. So I turn around. Så jeg snudde meg mot. I said, in the name of Jesus Christ. Og jeg sa, i Jesu Kristi navn. Your devil come out. Du, djevel, kom ut i Jesu Kristi navn. No, we are not coming now. Men djevelen sa, nei, vi kommer ikke ut. It was hot summer day. Det var en varm sommerdag. I was sweating all over. Og jeg svettet over hele kroppen. And I was shouting to come out. Og jeg ropte for at djevelen skulle and komme devil seg ut. Said, no, we are not going to come out. Djevelen sa, nei, nei, vi kommer so ikke. So we fought for 8 hours. Og vi kjempet i 8 timer. And evening came. Så kom kvelden. And I was so tired. Og jeg var så trøtt. So I said, devil, come out. Så jeg sa, du djevel, kom ut. And devils were tired too. Djevelene var trøtte også. And devils, no, we are not coming out. Så de sa, nei, vi kommer ikke ut. I said, come out.
Och jag sa, kom ut. No, we are not coming. Nej, vi kommer inte. Oh, I became desperate. Så blev jag desperat. Because soon her husband would return home. För snart skulle mannen hennes komma tillbaka. Then he would come to church. Och då ville han komma till kyrkan. Then he would blame me all for this situation. Så han ville anklaga mig för hela den situationen. So I said, Father, you must help me now. Så jag sa, far, du må hjälpa mig nu. I can't fight anymore. Jag kan inte kämpa mer. Then the power of God fell upon me. Så falt Guds kraft över mig. Oh, I felt so light. Och jag kände mig så lätt. I can stand on my two toes like a ballerina. Jag kände det som om jag kunde stå på tåspissarna mina som en ballerina. And my eyes began to go up like a Chinese. Och ögonen mina begynte att gå upp som på en kineser. Oh, I felt power. Och jag kände kraft. So I went to her. Så jag gick bort till henne. In the name of Jesus Christ. I Jesu Kristi namn. You devil, come out. Du djävul, kom ut. She fell down. Så falt du ned. Then after a little while she opened her eyes. Och så efter en liten stund så öppnade hon ögonen. She breathed deeply. Så trak hon pusten. Jesus, pastor, I'm sorry. Och så sa hon, pastor, jag beklagar. While you were fighting against the devil. Mens du kämpat mot djävulen. I was all listening what the devil talking. Så lyttet jag hela tiden till vad djävulen sa. But I was so bound that I had no freedom. Men jag var så bunden att jag hade ingen frihet. And devil were talking each other in me. Och djävulen talte i mig hela. Then when the power of God came upon you. Och när Guds kraft kom över mig. Then devil were talking to each other. Så snackade djävulen med varandra. Oh, his Jesus is helping him. We can't stand anymore. Så sa de det att hans Jesus hjälper ham. Vi klarar inte att stå emot ham längre. Then when you shout in the name of Jesus Christ. Och när du så ropte Jesu Kristi namn. And devil were talking each other. I will go first. You come and follow. Let's go. Så sa de sig emellan. Jag går först och så får du komma efter. So all the devil left. Så alla demonerna förlot henne. She became sane. Och hon blev frisk och normal. So I said, go back home quickly. Så jag sa till henne, gå fort hem igen. And she left. Och hon and I was resting. Och jag vilte. After a little while she was running back shouting again. Men plötsligt så efter en liten stund så bara kom hon springande och ropte igen. All over again. Och hon så var det, jag sa, åh gode Gud, ska det börja på nytt igen? But this time it was different. Men denna gången var det annorledes. Pastor, look at me. Hon sa, pastor, se på mig. I'm no more limping. Jag är inte halt längre. Healed. Jag är helbredet. I am healed. Jag är helbredet. Jesus Christ is great God. Jesus Kristus är en stor Gud. Even nowadays, hallelujah. Och så i våra dagar, hallelujah. We can cast out devil in the name of Jesus Christ. Och så idag kan vi kasta ut demoner i Jesu Kristi namn. Then again, Bible says when Philip preached Christ to the Samaritan. Och så säger också Bibeln att då Philip förkynte Kristus till samaritanerna. Many paralyzed and the lame were healed. Så var det många lamme och halte som blev helbredet. Christianity is a healing religion. Kristendomen är en helbredande religion. Yes, I was healed from terminal tuberculosis. Ja, jag blev helbredet från dödlig tuberkulose. I have seen the tens of thousands of people got healed through my ministry around the world. Jag har sett 10,000 av människor bli helbredet genom min tjänst över hela jorden. About 10 years ago. För omkring 10 år sedan. I received a letter from Switzerland. Så fick jag ett brev från Schweiz. And one lady by name of Ines was suffering from breast cancer. Det var en kvinna som hette Ines som led av bröstcancer. She said, I've been operated about 2 times. Hon sa, jag har blivit opererad 2 gånger. Now cancer spread all over my chest. Men nu är kräften har fått spridning över hela bröstet mitt. I am suffering every moment. Och jag lider hela tiden. I feel as if someone have the needles and push to me every moment. Jag känner det som om någon sticker mig med nålar hela tiden. She said I'm living hell. Så jag lever i helvete. Pastor, help me. Så hon sa, pastor, var så snill och hjälp mig. When I read that letter, the great sorrow came into my heart. När jag läste det brevet så kom den sorgen i mitt hjärta. I had a deep sympathy. Jag fick djup medfölelse med henne. So with the letter I knelt down. Så jag knälte ned och la brevet framför mig. And I prayed to the Lord. Och jag bad till Herren. Then I felt that she could be healed.
Og så kjente jeg det at hun kunne bli helbredet. Så jeg skrev tilbake til henne. Dear Sister Ines, I'm coming to the Karlsruhe, Germany next month to hold meeting. Jeg skrev, Søster Ines, jeg kommer til Karlsruhe i Tyskland neste måned for å ha møter. Please come to the Karlsruhe, then I will pray for you. Vær så snill og kom til Karlsruhe, så skal jeg be for deg. And Jesus will heal you. Og Jesus skal helbrede deg. So whole month I prayed for her. Hele måneden så ba jeg for henne. Then I came to the Karlsruhe. Og så kom jeg til Karlsruhe. And we had about 5,000 people in the auditorium. Vi hadde omkring 5,000 mennesker der i auditoriet. And she was sitting on the front row. Og hun satt på første benk. Oh, she was suffering. Og hun led. Then a German doctor in the committee came to me. Så kom en tysk lege i komiteen der til meg. He said, Pastor, you must send her away. Og han sa, pastor, du må sende bort hun der. She is dying from cancer. Hun døende av kreft. If ever she die in this conference, then you will be put in jail. Hvis hun dør på denne konferansen, så setter de deg i fengsel. You can't practice medicine without license. Du kan ikke praktisere medisin uten å ha legelisens. So I said, I don't practice medicine, I'm just praying for her. Men jeg sa, jeg praktiserer ikke medisin, jeg bare ber for henne. But he said, oh no, she can never be healed. Only psychological sickness can be healed. But she is physically sick. Men legen sa, nei, nei, hun kan aldri bli helbredet. Det bare psykiske sykdommer som kan bli helbredet. Men hun virkelig fysisk syk. But after service, I called her. Men efter møtet så kalte jeg på henne. And with my interpreter, I explained to her about divine healing. Og gjennom tolken min så forklarte jeg for henne om guddommelig helbredelse. And we prayed for her. Og vi ba for henne. And we rebuked the cancer. Og vi sto imot kreften. And she went to the hotel. Og hun dro til hotellet. Next day was Sunday. Neste dag var det søndag. And people were swarming to the church. Og menneskene de svermet på vei til kirken. And she came to me. Og hun kom til meg. She says, Pastor. Hun sa, pastor, this morning I got up and I was ready to change the path. I dag tidlig så sto jeg opp og så skulle jeg skifte bandasjen. Because always in the morning the path is soaked with the gangrene. Fordi at alltid om morgenen så bandasjen helt gjennomtrukket av materie. But when I was going to change the path was dry. Men når jeg skulle ta og skifte bandasjen så var den tørr. And when I looked at me, I was healed. Og når jeg så på meg selv, så jeg at jeg var helbredet. I don't have any cancer. Jeg har jo ikke kreft lenger. I don't have any pain. Jeg har ikke smerte. So I called the doctor right away. Så jeg kalte til meg legen der med det samme. I said, she got healed. Så sa jeg til ham, se, hun har blitt helbredet. He said, no, she can't be healed. Men han sa, nei da, det kan hun ikke bli. She come to me and she tells me that she was healed. Men jeg sa, jo, hun kom jo hit til meg, hun forteller meg at hun har blitt helbredet. So he took her behind the curtain. Så han tok henne med bak et forheng. And he tested. Og han undersøkte henne. And he found that she was completely healed. Og han oppdaget og fant ut det at hun var fullstendig helbredet. He came out trembling. Og han kom skjelvende ut. He blushed. Han var rød og varm. Han sto der for alt. And he said, folks, I'm no more going to diagnose people in this meeting anymore. Han sa, folkens, jeg kommer ikke til å stille flere diagnoser her i disse møtene mer. Jesus is here. Jesus her. This lady was dying from breast cancer yesterday. Denne kvinnen var døende av brystkreft i går. And this morning I find out that she had no cancer. Og her i formiddag så oppdager jeg at hun ikke har kreft i det hele tatt. This is from the Lord. Dette fra Herren. Then the doctor turned to me. Så snudde legen seg imot meg. Pastor, would you lay hand on me and pray for me? Og sa, pastor, vil du legge hender på meg og be for meg? I said, why should I pray for you? Så jeg sa, hvorfor skulle jeg be for deg? I am a diabetic. Jo, sa han, jeg har sukkersyke. So I laid on the doctor, hand on the doctor and prayed for him. Så jeg la hånden min på legen og ba for ham. He got healed too. Og han ble helbredet han også. Halleluja! Halleluja! Praise the Lord. Praise you. When Philip went to Samaria and preached Jesus. Da Philip dro til Samaria og forkynte Jesus. So many people got healed. Så var det så mange mennesker som ble helbredet. Tonight I preach Christ to you. Til og med her i kveld så forkynner jeg Kristus. You are going to be healed. Du skal bli helbredet.
healing power is flowing through Jesus. Det flyter helbredelsens kraft genom Jesus Kristus. Miracle is going to happen to you. Det kommer att ske ett under I ditt liv. Because Jesus is alive. Fordi Jesus lever. And the Bible says that there was great joy in that town. Och Bibeln säger att det blev stor glädje där I byn. When you receive Jesus. När du tar emot Jesus. When the demon is cast out. Och när djävulen demonen blir kastad ut. When the sickness is all healed. Och de sjuka blir helbredda. Then presence of Jesus brings to you the joy. Så bringer Jesu närvaro glädje till dig. Joy is the hallmark of Christianity. Och glädje är själva kristenhetens kännemärke. Joy is the fountain of the strength. Gleden styrkens kilde. Joy bring the inner healing. Glede bringer indre helbredelse. You can have the joy tonight. Du kan ha gleden ikväll. You can buy this joy by the money. Du kan ikke få kjøpt denne gleden for penger. But when you genuinely have Jesus in your life. Men når du virkelig tar imot Jesus I livet. And when you have the Holy Spirit. Og når du får den hellige ånd. Then you will have a heavenly joy in your life. Så vil du få en himmelsk glede. Pastor Yonggi Cho, World Mission Today. In the name of Jesus Christ, I 성회에 모인 참석자들은 뜨거운 성령 취함으로 자신의 죄를 회개하고 진심으로 하나님 앞에 머리 숙여 기도드려. You pain leave the body right now. Du smärta förlåt kroppen nu. You evil spirit, I bind you in the name of Jesus Christ. Du onde ånd, jeg binder deg I Jesu Kristi navn. I command you to leave right now. Jeg befaler deg å vike akkurat nå. Be healed in the name of Jesus. 이번 성회에서 병고침을 받은 성도들은 하나님의 놀라운 기적들을 감사하며 간증하는 시간을 가졌다. 충농증 때문에 지금까지 여러 차례 수술을 받았지만 낫지 않아서 너무 괴로웠습니다. 그런데 오늘 성에 와서 마음속에 믿음이 생기더군요. 지금은 냄새도 맡을 수 있고 코가 막히지 않아 확 뚫린 기분입니다. 하나님께 감사드립니다. 저는 11년 전부터 두 눈이 다 아프고 시큰거려서 제대로 앞을 볼 수가 없었어요. 계속해서 치료를 받았지만 잘 낫지도 않고 눈의 통증만 더 심해졌습니다. 조 목사님께서 인도하시는 성회마다 많은 병자들이 낫는다는 소식을 듣고 찾아왔어요. 지금은 눈의 통증도 사라지고 한쪽 눈도 마저 치료될 줄로 믿습니다. 제 몸을 예수님께서 치료해 주셨어요. 주님께 영광 돌립니다. In the name of Jesus Christ, be completely delivered. Receive in Jesus' name. 친구들과 놀다가 철봉에서 떨어져 목을 다쳤어요. 고개를 조금만 돌려도 너무 아파서 움직일 수가 없었는데 지금은 목이 하나도 아프지 않고 옛날처럼 아주 편해졌어요. 할렐루야. 저는 16년 동안 허리 디스크로 고생을 했습니다. 그런데 오늘 일순간에 통증이 사라졌습니다. 어제만 해도 허리를 쓸 수가 없어서 이렇게 엉거주춤거리며 다녔어요. 그런데 지금은 허리를 구부려도 하나도 아프지가 않습니다. 저기 앉아있는 제 친구들도 놀라더군요. 자, 보세요. 오, praise God. Hallelujah. 주님께서 저를 치료해 주셨습니다. 저는 20년 전에 등산을 하다가 허리를 다쳐 지금까지 고생을 많이 했습니다. 그런데 오늘 허리 통증도 완전히 사라지고 허리를 마음대로 움직일 수 있습니다. 하나님께 감사드립니다. 할렐루야. 할렐루야. 전 어려서부터 심장 판막증이라는 병에 걸렸어요. 그래서 조금만 걸어도 숨이 차고 힘이 들었는데 오늘 하나님께서 저를 완전히 고쳐주셨어요. 지금은 숨이 차지 않아요. 할렐루야.
이번 성회는 오랜 기독교 문화와 물질적인 풍요에도 불구하고 영적으로 잠들었던 노르웨이뿐만 아니라 북유럽 교회들을 깨우는 기폭제가 되었다. 현지 기독교인들에게 교회 부흥과 발전의 새로운 도전이 된 성령축제였다.